No, you don't you want to say something? Wait, let me call it. So, whilst you're finishing your dessert, one student has prepared a slideshow. Mens dere gjør ferdig desserten også, så har vi noen bilder her. Likte dere maten forresten? Did you like your food, by the way? Ja. Ja. So we hope you will enjoy our whole journey from leaving until return. Håper dere kan nyte hele reisen fra når vi dro, til når vi kom tilbake. Så vi kan slå av lyset. Halstein kan hjelpe dere. Ja, det der da. Det går bra. Okay. Enjoy! Nyte. Try it. Try. You can also try too. Yeah, it's good. Texas burger. Oh, wait, you want fries? No, Yeah, of course, too. American broccoli. Well, then you can have Yes, that's a huge.
This was perfect. Okay, so now that you've seen just a few videos and pictures, Nå som dere har sett noen bilder, I would like to invite student by student to come up and share a little bit about what they did in Honduras. Because our main purpose of going there, it's an internship, so our main purpose was to help. så hovedgrunnen vår til for å reise til Honduras var for å hjelpe. Det var altså en praksisperiode, så vi var der for å jobbe. And so all 12 of us had responsibilities. Så alle 12 hadde vi ulike ansvar. So I'll invite first Samuel and Sandra. Can you take over the phone? They will, Samuel og Sandra skal først dele. they will explain a little bit about what they did. So what did you do? So, we were in the health center. Så vi var et helsesenter. And we were there with the patient and we were doing massage Vi var med pasienter, og vi ga massasje. and treatments so that there were some people that they broke part of their body, so we were doing a little bit of rehabilitation. Vi hjalp forskjellige som hadde ulike helseplager. Noen hadde skadet seg, og så vi gjorde ulike arbeid for å hjelpe dem å rehabiliteres. All the patients spoke Spanish, Alle pasientene snakket altså spansk, so we really needed to speak Spanish with them. så vi måtte snakke spansk med dem. And it was very
a benefit to see how much they are growing. Og det var fint å se hvordan de utviklet seg. So it was very nice to see that what we learned in Madison, Og jeg kunne se at det som vi har lært her på Matteson, we can put it in practice in real life det kunne vi sette ut i praksis i virkeligheten. by bringing the health message to other people. Ved å kunne faktisk dele helsebudskapet i praksis med mennesker. Okay, thank you. Okay, and for the next task, I want to invite Vera. Vera, you can share a little bit about what you did. Neste person som skal dele litt av Vera. Yeah, as you see, I really like Bangladesh. I only was working in media. Jeg arbeidet innenfor media der. Because as you know, like we live in nowadays and everything that you start, it can be school or health center. Vi vet at i våre dager, alle institusjoner, om det en skole eller et helsesenter, if you want to find sponsor or if you want kind of more attention, you need to lead social media. Hvis man ønsker å få mer oppmerksomhet og kanskje finne flere sponsorer, så trenger man å være til stede i media, sosiale medier. So I was happy to work with one girl from Honduras. Her name is Margaret. Så jeg arbeidet sammen med en jente, en dame fra Honduras. And it was so nice to make some content for this institution. Og jeg kunne lage materiale som kunne brukes da på Vida. Is that we can send to sponsor or to potential new workers, and it was so excited. Informasjon som kunne sendes til sponsorer eller potensielle nye arbeidere for stedet der. Yes. Thank you. Okay, then I invite Dragos, Halstein and Kenube. Ja, nå det disse gutta. Opp med dere. Can anyone guess where we worked? Kan noen av dere gjette hvilken avdeling vi arbeidet i? Skole, hage, kjøkken. Mostly in the kitchen. I was actually 1 month all through together. We were the kitchen team. Vi So jobbet mest i kjøkkenet, og i en hel måned så var det vi som var kjøkkenteamet. you can talk. Like, yes, sir. Ja, snakk på norsk. Ja, så både jeg og noen andre, vi valgte egentlig konstruksjonsarbeid og jordbruksarbeid som ønsker, men det var ingen som var til kjøkken. Så derfor ble det sagt at vi skulle jobbe med jordbruk og konstruksjon, men vi skulle også ha kjøkken. Men vi endte opp på litt mye kjøkken, men vi kom ut i konstruksjon og jordbruk etter en måned da, og da var, så jeg kom ut av kjøkken. Ja, jeg også har valgt enten jordbruk eller konstruksjon, men jeg var jo liksom støkk på kjøkkenet for en måneds tid da. Jeg tror det bare hadde litt å gjøre med at han som er sånn bonde, har mye peiling på det, som hadde ansvar for området. Det tok liksom en måned før han kom da, så i mellomtiden så var jeg på kjøkkenet. Men da fikk jeg jo se litt hva slags de har i Honduras da, og det var litt annerledes. For det første så var det litt mer insekter enn det de fleste av dere er vant med. Noen av dere hadde kanskje fått litt smånoia av å, hadde dere først vært på besøk på ID International, ikke gå inn på kjøkkenet. Det er liksom ignorance is bliss når det gjelder dette. Så det er best å ikke vite. Men ja, vi kom jo ut i jordbruk da, og så, hvordan var det? Jo, det var veldig interessant. De hadde ikke hatt noen ansvarlige for jordbruk på 2 år, så de hadde ikke hatt noen folk, men jobben vår var liksom å restaurere og få gjenopprettet jordbruket deres.
Så ja, både drivhuset og jordene, de var jo helt opptørka og ja, lå helt brakk. Så det var jobb, det var liksom å restaurere vanningssystemer og for ja, liksom løste opp den harde jorda. Og når vi reiste derifra, så var det en ganske så fruktbar og god plass. Apropos vanningssystem, du kan jo fortelle litt om det. Hva satte dere og satte dere da? Det satt en del grønnkål og paprika og ja, bønner og ja, litt forskarm og melonplanter. Var det ikke poteter da? Nei, det har jeg hørt ikke. Ja. Det fantes det ikke, men jeg tror kanskje vi skulle sette det etterpå. Ja. Men ja, vanningssystemer, ja, det var litt Ja, det var et lappverk. Det var tynn rør som var tynn plastikk, og så ble det høl på hele tida, så vi måtte hele tida teipe det sammen. Ok, thank you. Man må prøve seg på mye forskjellig. Det er behov for mye ulik type hjelp på et sted som Vida. Okay, now I want to invite Mehdi, Anna and Syria. Da det disse jentene sin En jule. Exactly. Okay. So, can anyone guess what we had to do in Honduras? Kan noen kan gjette hva vi gjorde i Honduras? Yes. Exactly. Yes. So we were teachers in Honduras. Ja, vi var lærere. And we all had different tasks. Vi hadde ulike oppgaver. Some of us were assistant teachers. Noen av oss var assistenter. Some of us were teaching specific subjects. Noen underviste spesifikke fag. And also some of us were class teachers. Og noen var klassestyrere. Yes, and it was a very, very beautiful time. Det var en veldig fin tid. To get to know all the children. Flott å bli kjent med alle barna. Yeah, and also to build a relation to them. Og kunne bygge et forhold til dem. And it was even more hard to leave them. Det var vanskelig å reise fra dem. Yes. So I taught one subject. Jeg underviste et fag. Science to 7th, 8th, 9th and 10th grade. Jeg underviste naturfag for 7. til 10. klasse. And it was really nice because I have a passion for science. Og det er fint for at jeg er veldig glad i naturfag. So it was a very pleasant time in the classroom. Og det var veldig hyggelig i klasserommet. Teaching about what I like to learn as well. At jeg kunne undervise i ting som jeg liker å lære selv også. I taught 3rd grade. Jeg underviste i 3. klasse. And I was like the main teacher for them. Og jeg var deres hovedlærer. And it was very nice. It was difficult. Det var fint. Det var vanskelig. But it was very nice to see how like God was leading every day and to see how those minds can be need guidance. Det var fint å se hvordan Gud hjalp hver dag og kunne se hvordan han kunne være med å veilede unge sinn. Yeah, it was such a precious experience. Det var en veldig verdifull erfaring. I was the assistant of the 1st grade teacher. Jeg var assistent til førsteklasselæreren. And it was really nice because I could take care of the specific children. Det var veldig fint, for jeg fikk ansvaret å kunne ta meg av spesifikke enkeltelever. Yes, and I also had the possibility to teach some classes. Og så kunne jeg undervise noen timer også. Yeah, I was teaching Bible for 7th, 8th, 9th and 10th grade. Jeg underviste i Bibel for 7. til 10. klasse. And it was an interesting experience. Og det var en interessant opplevelse. Because the only thing that they told me was a topic. Fordi det jeg fikk vite var emnet jeg skulle undervise i.
And everything else I had to come up with myself. Og hvordan jeg skulle presentere det og alt det måtte jeg komme på og lage et opplegg for selv. But it was truly such a blessing because the topics that I had to teach Men det var en stor velsignelse for de emnene som jeg skulle undervise are actually very important topics. Viktige emner. And because I had to study them for myself to then present them. Og siden jeg da måtte studere det på egen hånd for å kunne ha noe å presentere for dem, I have a much deeper and much better understanding of what I believe. Så ga det meg en dypere og bedre forståelse av det jeg tror på selv. Yeah. Thank you. Okay, so now I would like to sing a song for you. Nå skal jeg synge en sang for dere. Other than our own responsibilities, Ved siden av våre individuelle ansvar som vi hadde, we also organized different events together as så students. arrangerte vi ulike arrangement sammen som elevgruppe. One of those events was a concert. Og en av de tingene var en konsert. And so I sang a song. Jeg sang en sang, A song that my mother sang to me og det var en sang som moren min sang for meg da jeg var liten. when I was very small, and it is in Spanish. Og den på spansk. So I'd like to share that with you. Så jeg vil dele den med dere. It's very well known in Honduras, Den veldig kjent i Honduras. but maybe not so well known here in Norway. Kanskje ikke så kjent her i Norge. But I still hope you enjoy. Men jeg håper dere kan glede dere. In short words, the song is about God is in this place. Så i korte trekk så handler sangen om at det forteller at Gud på dette stedet. And now I would like to invite a few of our students
who would like to share some stories. We'll start with Samuel. Nå skal noen av elevene dele noen erfaringer med historie. Ja. Yes, we'll start with Samuel, and he's going to share a little bit more about one experience that he had. Samuel skal begynne. So, I shared a little bit that I was in the health center. Som jeg nevnte, så jobbet jeg I helsesenteret. And it was actually quite fascinating that what I studied before Og det fascinerende, fordi at det jeg har studert tidligere was sports and movements in Belgium. Var sport og bevegelse I And Belgia. during my internships during school, Og I praksisen I skoletiden there were like a certain type of things you could do, but I never chose rehabilitation. I always choose the other stuff. Man kunne velge ulike ting, og jeg valgte aldri rehabilitering. Like personal training and teaching and all these Jeg things. valgte undervisning og det må være personlig trener. Ja. So then when I was put into the health center, I thought it was just going to be for massage and these things. Så når jeg kom til helsesenteret her nede I Honduras, så trodde jeg at jeg kanskje skulle gi massasje og de tingene. So I would never thought that I was going to be able to do rehabilitation in Honduras, in a Spanish country, with a Spanish patient. Jeg visste ikke, og jeg hadde aldri trodd jeg skulle ha muligheten til å arbeide med rehabilitering I et spansktalende land I Honduras, altså på spansk. What I'm going to tell you now is a little bit a sad story, actually. Det som jeg skal fortelle dere nå egentlig en trist historie. So when we arrived with Matheson, Da vi kom dit som Matheson-gjengen, I think 2 weeks before, 2 uker tidligere, there was a young guy who was 20 years old. så var det en ung gutt som var 20 år gammel, en ung mann, And he got in a car accident. som var I en bilulykke. There's a little bit of backstory. El Suyatel, the village where we are, Bakgrunnsinformasjon. El Suyatal, det landsbyen som vi var I. in the mountains there are a lot of coffee plantages. I fjellene rundt der så det kaffeplantasjer. So every time he goes up to the mountain, put a lot of coffee beans in his car and comes down. That's his job. Så denne unge mannen, hans jobb var da å reise opp til fjellene og laste bilen full med kaffebønner og reise ned igjen. If the roads were like here in Norway, that would not be a problem. Og hvis veiene der hadde vært som I Norge, så hadde det jo ikke vært noe problemer med det. But the road is really a disaster. Men veiene der elendige. And it's so narrow. Og det så trangt. And then a cliff right down. Og så det kjempebratt stup på siden. So you can hear it coming. It was very sad. There were a lot of coffee beans that day in his car. Som dere kanskje kan forestille dere nå når jeg nevner det på den måten. Han hadde altså masse kaffebønner I bilen sin. He slipped with his car over the cliff. Og så skled han med bilen sin over kanten And he was like going like this on the cliff with the Og car. han gynga altså sånn på kanten der. And because of the weight of the coffee, Og så på grunn av vekten av kaffebønnen rolled han over hadde to the seg, side, så rullet han over på siden. and suddenly the whole car went off the cliff. Og så falt hele bilen ned for det stupet. I don't know how many times he spinned, Jeg vet ikke hvor mange ganger bilen gikk rundt. but I saw pictures of the car. I think it would be like 20 times or even more. Men ut fra bildene jeg så tror jeg den var rullet kanskje 20 ganger. So it's a miracle and it's amazing that the guy is still alive and he could tell this story. Så det var et mirakel at den her mannen overlevde og kunne fortelle om dette. And during practicing with him, because his femur, that was the only thing, so like this bone in your leg, Han femur, femur like this bone, that's the only thing that was broken. Så det eneste han hadde som var brukket var lårbenet. For the rest, he had nothing. Ellers så var han ikke skadet. He had a little bit of bruises and these things, Noen but it's an blåmerker her amazing og der, story. men en helt utrolig historie. So we were doing some exercises for the legs and etc. Så vi gjorde da øvelser med benet hans. But for me, the most that stood me, like that touched me, Men det som rørte meg mest, was that he was finally able to receive a little bit of God in his life. var at gjennom dette så hadde han omsider muligheten til å oppleve Gud I livet sitt. So during the exercises,
I forbindelse med øvelsene som vi gjorde, treningen, he asked questions så spurte han mange spørsmål. because even him and his family were like, okay, this is really a miracle. Fordi både han og familien hans, de var alle enige om at dette her var et mirakel. So every day when I went and I did the exercises, I also used it as an opportunity to bring outreach, and it was just amazing. Så jeg fikk anledningen, når jeg var der og hjalp ham med treningen, så kunne jeg også snakke med ham om Gud. So step by step, he's going through a process, and it's going, I mean, there's progression, but very slow. Og han, ganske sakte, men sikkert, så blir han bedre. So I wanted to share with you this story. Så jeg vil dele dette med dere. Thank you. Now I invite Viera. Interesting thing that my story also connected with this guy. His name is Navid. Min historie også knyttet til Navid, den samme personen. So every Sunday we had an outreach to the El Ciotal, in this village. Hver søndag så hadde vi utadrettet arbeid hvor vi da gikk til landsbyen. And I remember when we were kind of divided to the groups, I was in the same group with Samuel. Og da vi ble delt I grupper, så kom jeg I samme gruppe som Samuel. And with Knuva, with Akosh, and our translator was Isabella Kolma. Actually, she also was a student in Madison. Og også disse andre som på bildet her. Også Isabella Kosma, som har vært elev på Madison på et av bildene her for mange år siden. She was supposed to translate us because we supposed to have a Bible study with Navid. Hun skulle oversette for oss, fordi vi kom dit fordi vi hadde blitt spurt om å ha bibelstudier med Navid. And I remember the first day, like the first Sunday that we were preparing to go for outreach. Og første søndagen hvor vi forberedte oss for å gjøre utadrettet arbeid. You know, to be honest, I was a little bit desperate because I know I was asking like, God, I don't speak Spanish, I don't know the culture. How can I actually be useful to this young man? Og jeg var litt fortvilet I begynnelsen, for jeg tenkte, her skal man jo nå mennesker, og de kan bare spansk, og jeg kan ikke spansk, og hva vil du at jeg skal få til her da? And I woke up at 4 something this day, and I was praying a lot. Den dagen våkna jeg opp rundt 4 på morgenen, og jeg ba mye. And right before we started going to his place, og før vi skulle gå til hans hjem, his mom called Isabella. Så ringte moren hans til Isabella. And she was so kind of anxious, and she's asking, does somebody know how to stop blood? Og hun var ganske bekymret og lurte på, det noen fra dere som vet hvordan man skal stoppe en blødning? And we discovered this all from people from our group, like nobody actually, not nurse or doctor, or many people have actually the fear of blood. Og ingen I gruppa vår var sykepleiere eller leger, og mange var egentlig redd for blod. And when I was studying at school, I was kind of taking a military course. Men da jeg gikk på skolen tidligere, så gikk jeg også gjennom et militærkurs. Yeah, I didn't tell you in this. Anyway, so we were taught how to stop blood or how to help people, how not to be afraid of wounds or something. Og da hadde vi lært om hvordan man kunne hjelpe folk som var såret og binde sår og ikke være redd for blod. And since I'm from Ukraine, I brought everything with me to Honduras, like every single medicine that I have. Siden jeg fra Ukraina, så tok jeg med meg alt jeg hadde av medisiner og utstyr med meg til Honduras. So I had a special liquid that stopped blood and also disinfection. Og jeg hadde dette preparatet som stopper blødning og også disinfeksjonsmiddel. So when we came, I really saw that they didn't, like his family, they didn't disinfected his wounds. It started being, how do you call it? Infection, and yeah, you can see that there are some bad liquids. Så at når jeg kom dit, så jeg det såret hans. Det hadde ikke vært tilstrekkelig desinfisert. Før så såret begynte å få betennelse og bli ganske dårlig. Yeah, so I could help with this, with stopping blood and with kind of disinfection, and also I taught his mom how to do it. Så jeg kunne da hjelpe med å stoppe blødningen og hjelpe med å disinfisere, og så kunne jeg også undervise moren hans
så hun kunne vite hvordan hun kunne gjøre det. And after it, his family was really happy that we could help him, and he stopped actually being so afraid that he's bleeding all the time. Og de var veldig glad for denne hjelpen, og han var også veldig takknemlig og skjønte at han ikke trengte å være redd for at det blødde så mye, for det var noe å gjøre med det. And with this situation, we could connect it more with, for example, me personally, not with him, but more with his mother and with his aunt. Og gjennom dette så kunne jeg også bli bedre kjent og bli mer knyttet til, ikke så mye til han, men mer til moren og tanten hans. So for me, I got a kind of personal testimony, and I also would like to encourage you, even if you think that you are not enough, or you're not enough kind of specialist in something, God can use you. Så jeg ble veldig oppmuntret av denne erfaringen, og opplevde, og vil gjerne si til deg også, at selv om du opplever at du ikke kan nok, eller at du ikke er tilstrekkelig for en oppgave du har, så kan Gud bruke deg likevel. Yeah, so amen, and I would like just to repeat that his name is Navid, and if you would like to just pray for him. Så han heter altså Navid, denne unge mannen, og hvis du ønsker det også, så vil jeg gjerne invitere deg til å være med og be for ham. Okay, next I will share shortly because time is running. Nå skal jeg være kort i det jeg skal dele, for tiden går jo. So as I said, I was a teacher. Så jeg var også lærer. And I never thought I would teach. Jeg trodde egentlig ikke at jeg skulle undervise. Actually, I wasn't a fan of the idea of teaching. Jeg var ikke så veldig glad i det å undervise. I always just wanted to learn. Jeg synes alltid det er bare interessant å lære. But this time I stood on the other side of the classroom. Men nå så var det min tur til å stå på i andre enden av klasserommet. In front of students that I never met. Og stå da foran elever som jeg aldri hadde møtt før. Students that are very different from the students I have known in my Og life. elever som er veldig forskjellige fra de som jeg kjente fra tidligere. In the beginning it was very challenging. I begynnelsen var det veldig utfordrende. First we got to know each other a bit. Først så ble vi litt kjent med hverandre. So they were a little bit shy. De var litt beskjedne og litt sky i begynnelsen. But as I said, I had 4 grades. Men jeg hadde altså 4 klassetrinn. With an average of 6 or 7 students. Og det var 6-7 stykker i hver klasse. And they got more comfortable. Og så ble de mer komfortable etter hvert. And I will tell you, the norms there are not the norms that we have here. Og jeg kan fortelle at det som er standard der ikke det samme som vi er vant til her. We don't have the same principles. Vi har ikke de samme prinsippene. Unfortunately, many of these children come from broken families. Uheldigvis er det mange av disse barna som kommer fra ødelagte familier. Many don't even have a father. Mange har ikke en far engang. And so they went through a lot as children. Som barn så hadde de gått gjennom mye. Altså barn har det vanskelig der. And we received training as teachers. Og vi ble opplært. Vi fikk et kurs i begynnelsen hvor vi fikk opplæring. And we were told that they will connect with us emotionally. Og vi ble fortalt at barna kommer til oss og knytte seg til dere følelsesmessig også. They will look up to us. De kommer til å se opp til dere. But also they will challenge us. Men de kommer også til å utfordre dere. But at one point things changed. Men på et tidspunkt så forandret ting seg. Because it did happen that they were just walking around in class, talking loudly and not paying attention. Det skjedde at de gikk rundt i klasserommet og snakket høyt og ikke fulgte med. I asked them to reason with me. Og jeg spurte om vi kunne diskutere det her. I reminded them why they come to school. Og jeg minnet dem på hvorfor de kommer til skolen. It's to acquire knowledge. Det er for oss å lære. And it's a privilege. Og at det er et privilegium. Because not every child there can go to school. For at ikke alle barn der kunne gå på skole. And so I asked them that if they pay attention and they learn, og jeg sa til dem, hvis dere følger med og lærer, then we've done everything that we need to do. Så har vi gjort det vi skal. And if we work efficiently, og hvis vi jobber effektivt, then we can have more break time. Så kan det bli mer pauser og friminutt. Then I can take them for an excursion to the river. Da kan vi gå på en utflukt til elva. We can spend more time outside. Vi kan bruke mer tid på andre ting. And since I was teaching science, og siden jeg underviste da i naturfag, I was able to use experiments. Så brukte jeg
eksperimenter, vi brukte eksperimenter, to gain their interest in for å what I was vekke teaching them. interessen. Ha det godt, Svetlana og Natalia. Ha det bra, Dimitro. Ha det godt. So my wish came true. Så ønsket mitt ble oppfylt. A wish that I exclaimed before I left to Honduras. Ønske som jeg uttrykte før jeg dro til Honduras. And that was that more than teaching them about science, At jeg ønsket mer enn det å undervise naturfag til dem. about everything there is to learn in their subject, Og alle de tingene som man kan lære innenfor det feltet. I wish I would teach them a little bit about God. Så skulle jeg så gjerne ønske å kunne undervise dem litt også om Gud. And I've been to university. Og jeg har vært på universitet. I've heard my professors say, I'm not a creationist, I believe in evolution. Og jeg har hørt professorer som sier jeg ikke noen kreasjonist, jeg tror på evolusjon. It was such a privilege to stand in front of those students and say, I believe there is a creator. Og jeg følte det som et kjempeprivilegium å kunne stå foran disse ungdommene og si, jeg tror at det finnes en skaper. And at the end they were sad and they cried and they told me they will miss me. Når jeg var ferdig der, så var de veldig lei seg, og det var tårer, og de sa de kom til å glemme meg. Even though 2 weeks before that they didn't really like me a lot. Men 2 uker før det så likte de meg ikke så mye egentlig. So I see how God worked on my relationship with them. Så jeg ser hvordan Gud arbeidet med mitt forhold til barna. And it was so nice to have that first teaching experience in such a place. Og det var flott å ha en sånn første læreropplevelse på dette stedet. Okay. Now Julia. Yes. Okay. So I was also a teacher in Honduras. Så jeg var også lærer i Honduras. I was class teacher from the 2nd grade. Jeg var også klasselærer for 2. klasse. This is my class here. Så der mine elever. I had just 8 students. Jeg hadde 8. But they didn't feel like 8. Men de følte seg ikke bare 8. Because they are very young, of course, and also very active. De er altså små og veldig aktive. And especially in the beginning, it was very challenging. Og i begynnelsen så var det veldig utfordrende. Because in the beginning I could not speak Spanish at all. For i begynnelsen så kunne jeg ikke noe spansk. And because they were so young, they could not speak, they could not understand English so well. Og siden de var såpass unge, så kunne de ikke forstå engelsk så godt. Men egentlig så er det en tospråklig skole, så det er hensikten at de ungbarna der skal lære engelsk også. Two languages, exactly. Yes. But I managed somehow, or God helped me to manage it. Ja, men på en eller annen måte så klarte jeg, Gud hjalp meg til å klare. Sometimes I really need to show them with hand and feet what to do. Ja, klare det, og noen ganger så måtte jeg bare bruke hender og føtter for å forklare hva jeg mente. But I was happy to have my assistant teacher, Kayla. Men jeg hadde også en assistent med meg, Kayla. When she was with me, I know that this lesson will be good. Når hun var med meg, så visste jeg at det skulle gå bra. And there are some things that are really in my mind or that I will never forget. Og det er noen ting som har satt seg fast som jeg aldri kommer til å glemme. Yeah, I had one student and he was very active. Det var en elev, og han var veldig aktiv. And he got also aggressive very fast. Han ble veldig aggressiv fort. But I heard about his background. Men jeg hørte om hans bakgrunn. The mother left the family when he was very young. Moren hadde forlatt familien da han var veldig ung. And he grew up along with his father, and also the grandmother died when he was young. Og han bodde med faren sin. Bestemoren døde også når han var ung. And they told me also that he really improved. He was even more aggressive when he was younger. Og de fortalte meg at da han var enda yngre på skolen der, så hadde han vært mye mer aggressiv. So that really helped me to understand why he was behaving. Så jeg forstod hvorfor han hadde det vanskelig og hvorfor han oppførte seg på den måten han gjorde. And he really grew into my heart. Så han vokste virkelig inn i hjertet mitt. This is him. I studied and he wanted to draw me a German flag. Og dette er et bilde av han. Han ville tegne et tysk flagg for meg. Yeah, it's Belgium kind of, so. Det er litt sånn belgisk egentlig, men yeah. But yeah, I will not forget him. And also I had another student. Men jeg skal ikke glemme han. Og så var det en annen elev. She was also from a difficult family. Hun også hadde en vanskelig familiesituasjon. And I had very problems to teach her the alphabet. Og det var vanskelig å lære henne alfabetet.
But yeah, when I was talking with her mother on the teachers parents meeting, Når jeg snakket med moren hennes når vi hadde foreldremøte, she told me that she needs to work a lot. så fortalte hun at hun som mor jobbet mye. So she cannot support really the children at home for Så school. hun kunne ikke hjelpe barna hjemme med lekser. But if she would not work, Men hvis ikke hun arbeidet, she could not pay the school. så visste hun at hun ikke kunne betale for skolen. So that really helped. I mean, in this moment, I really realized how good we are here, and Og jeg skjønte, når jeg opplevde dette og så se sånn situasjon, så skjønner jeg hvor privilegerte vi er her. and how grateful we can and thankful we can be for the things that we have. Og hvor takknemlige vi burde være for det vi har, ting som vi tar for gitt ofte. Yes, and this was this was the last day. Dette var siste dagen. We went to picnic. Vi dro på piknik. And my assistant, she told me that since a few weeks ago, they always said in the morning, "Good morning, Miss Julita." My name, Who said that? my class. Who said Even it? though I'm not there anymore, they said, "Good morning, Miss They Julita." still say. Her assistant. Yes. Her assistant, ja. Altså assistenten hennes som nå underviser etter at disse dro, sier at de fortsatt så sier de god morgen, Miss Jule. So yeah, Til hennes, de husker fortsatt på Jule der nede. they really grew in my heart. Så de vokste virkelig inn i hjertet mitt. Yes, that's Fint bilde, da. Okay. Now we have one more special song, Nå er det en sang til vi vil synge for dere. and then a challenge for all of you. Og så er det en utfordring til hver enkelt av dere. But first, I give the word to Sandra. Men først så skal Sandra si noe. First, I want to thank you, everybody here that are so patient to listen all our stories. Takk først til alle som sitter her så tålmodige og hører på det vi har å fortelle. We are arriving to an end. Vi kommer til enden snart. And so I will be very short. Jeg skal være kort. I just want to say that we were there in a country that was completely new for us. Vi var da i et land som var helt nytt for oss alle. Doing things that we have never done before. Gjorde ting som vi aldri har gjort før. And the amazing thing was that even if we were not able and prepared enough to do what we were doing, Og det som var utrolig var at selv om ikke vi var i stand til og kanskje forberedt til å gjøre det vi skulle gjøre, we could really experience that God was guiding us every day and with different person and in different situations. så opplevde vi hvordan Gud ledet oss i mange situasjoner i møte med mennesker. This song is saying that God is the water that we can drink. Denne sangen her, i den sangen så sier det at Jesus er vannet vi kan drikke. Is our source Han er of everything. kilden, vår kilde til alt. And in Honduras there, sometimes there was not even water. I Honduras der så var det perioder hvor det faktisk ikke var vann. But we could really experience that Jesus for us is enough, and with Him and with His resources we can go a lot. Men vi opplevde at Jesus er nok, og med hans ressurser kan vi gjøre mye. So now we will sing a song that is called Jesucristo Basta. Da skal in vi synge Spanish. denne sangen. Jesus Kristus er nok. So I invite also Vær så my god, alle som sisters skal synge. and want to sing. You can also stand that morning. Nuestras
alcanzados por su gran amor, con brazos abiertos nos recibió. Tal y como somos los amar, hoy nos acercamos sin temor. Él es el agua que beber, nunca más debemos ser. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Mi castigo recibirá y en su herencia me entregará. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Como somos nos amar, hoy nos acercamos sin temor, sin temor. Tal y como somos nos amar, hoy nos acercamos sin temor. Él es el agua que ha de beber, nunca más debemos ser. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Mi castigo recibió y su herencia me entregó. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Ahora hay un futuro, esperanza fiel, en su amor confiamos, hay descanso en él. Okay, and now we invite all the Matheson students as our last song Nå, til slutt så skal alle Madsson-elevene inviteres opp her. Så er det en korsang. to come to the front. We'll try to squeeze in. Så stryk dere sammen her oppe. Ungdommene. And we'll sing a song in Spanish, of course, Og vi skal synge en spansk sang selvfølgelig, som vi har sunget der nede. like all the other ones. Så squeeze in. Valiente. Wow. Yes.
oír tu voz, sé quienes esperan. Un pueblo fiel que viva tu ley. Transforma nuestro pensar, enciende ese fuego por predicar tu santa verdad. Hoy queremos darte todo y ser valientes, hacer tu voluntad, seguirte hasta la muerte. No importa dónde esté, mi lealtad yo daré a Dios. Un discípulo seré, cumpliré la misión. El mundo sabrá que Jesús en gloria y poder volverá. Él abre sus brazos y dice, yo soy la verdad. El mundo podrá poner sus propias palabras, mas en Jehová está nuestra fe. Si viene tribulación, el cielo veremos, cercana está nuestra redención. Hoy queremos darte todo y ser valientes, hacer tu voluntad, amarte hasta la muerte. No importa dónde esté, mi lealtad yo daré a Dios. Un discípulo seré, cumpliré la misión. El mundo sabrá que Jesús en gloria y poder volverá. Él abre sus brazos y dice, yo soy la verdad. No importa dónde esté, mi lealtad yo daré a Dios. Un discípulo seré, cumpliré la misión. El mundo sabrá que Jesús en gloria y poder volverá. Él abre sus brazos y dice, yo
talking about being courageous. Denne sangen handlet om det å være å fatte mot. So it's an invitation for everybody to go forward with God. Det en invitasjon, en oppmuntring til alle sammen å gå videre sammen med Gud. In the mission that everybody of us and of you have. I den oppgaven som vi hver enkelt har. And our next mission is to sing all together, to try to sing all together a song in Spanish. Og det siste vi skal gjøre er å synge en sang sammen med alle dere på spansk. So, so you will have the lyrics, of course, here. I don't ask you to improvise. Dere skal bare finne på det selv. Det skal dere slippe. Du kan lese av teksten. Og melodien er kjent for mange. So, yeah, you can try to follow. Er det spansk tale, eller er det... Ja, vi ser hva det er. Okay. So maybe let's all stand up. Så skal vi prøve å reise oss opp. Stå. Yes. Make sure everybody sees the screen. Klarer dere å se skjermen når dere står? Går det bra å se skjermen, eller er det litt vanskelig? Kanskje vi foran sitter. Ja, kanskje de første sitter. Ja. Ok, klarer alle å se? Ja, ok. Okay, the title is Turn Your Eyes Upon Jesus. Så sangen er Vend ditt blikk opp mot Jesus. Who knows this song? Noen som kan sangen? Okay, very good. Ja, det er bra, noen kan den. So we'll first sing it in Spanish, the chorus. Først skal vi synge sangen, altså koret, refrenget, på spansk. And then we will sing the chorus again, but in English. Og så kommer det på engelsk. Now this is a tradition in Honduras. Dette her er en tradisjon i Honduras der vi var. At least in Vida, where we worked. På Vida, der vi arbeidet. We always sang this when we opened for Sabbath. Vi sang denne sangen på fredagen når vi hadde sabbatsstart, åpning. So I hope you have learned a little bit of Spanish this evening. Så du kanskje lærer litt spansk ved å synge denne sangen. Maybe we can all stand and let's just sing together. Okay. Fija tus ojos en Cristo, tan llenos de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. So, thank you very much for this evening. Tusen takk for i kveld. Honduras Evening would not be possible without all of you. Det hadde ikke blitt noen Honduras-kveld hvis ikke dere hadde vært her sammen. I hope you learned something new through the quiz. Håper at dere lærte noe nytt gjennom Kahooten i begynnelsen. You enjoyed the testimonies At dere likte vittnesbyrdene. and maybe gained a little bit of the Spanish spirit. Kanskje fikk litt av det spanske om. So now, above all things, I wish you a good night's sleep. Så ønsker jeg dere en god natt. Thank you so much. Have a good evening.
Thank you all for joining and have a good night. They are still on 10. They became 10. Okay. Yeah.